veldig godt her, at når det er fysiske produkter, så vil lagringskostnad bestemme hvor mange du kan ha i hylla i en butikk. Så hvis du har en platebutikk, og du solgte fysiske plater, så vil du, sånn som Dahls bokhandel her før, de hadde vel 1000 forskjellige plater. Og selvfølgelig så gikk teknologien gikk fra store LP-plater til CD-er, men det var samme forretningsmodell. Du kjøpte musikk i butikk. Og når du har bare plass til 1000 CD-er, så må du velge de 1000 som er mest sannsynlig at du kommer til å selge. Du vet selvfølgelig ikke det. Det kan hende at Nordstoga kommer med en ny plate, og du tenker at den blir det sikkert solgt mye av, og så blir det ikke solgt mye likevel. Den risken tar du alltid. Men du må hele tiden tenke på, hva skal jeg ha i hyllene mine? Jeg må ha noe som selger mye. Det er fysisk butikk. Men så kommer Longtail, som sier det at nå, når plater lastes ned eller streames fra nett i stedet for å selges butikk, så koster det ingenting. Det er ingen begrensning på 1000. Du kan lage 10.000, 100.000, 1 million, 10 millioner. Det koster nesten ingenting. Og da trenger ikke du ha noen begrensning. Da blir ideen, ja, har noen lagt en plate, så for all del, last den opp her, så skal vi selge den. Det er sånn som på Finn nå. Det koster ingenting en annons på Finn, altså kan du annonsere for hva du vil. Men hvis du før, tenk på det før du skulle selge noe, da måtte du kjøpe en annons i Budstikka for 200 kroner, sånn liten rubrikkannonse. Ingenting som kostet under 200 kroner kunne da selges, for du ville tape penger. Du betalte 200 kroner for annonsen, så var det 100 kroner for produkter og tapt 100 kroner. Og så tenker du, hva hvis jeg ikke får solgt det likevel? Hva hvis ingen ser den rubrikkannonsen? Hva er ingen interessert? Så egentlig så må nesten produktet koste 6, 7, 8, 900 kroner før det heter at lønner seg å bruke 200 kroner på en annonse. Sant? Men nå, når annonsen er gratis, og du har noe som du, koppen der for eksempel, kanskje kan du få selge den på nett for 10 kroner. Du kan legge ut en annonse, ta et bilde og legge ut og håpe at noen kjøper den, da har du tjent 10 kroner. For du har ingen utgift. Det er Longtail. Det er at Men det som er poenget til han Andersen, er at selv om du legger alt ut på nett, så er det fortsatt noe som selger veldig bra. Så bokhandlene kan ha det i sine hyller. Vi kan ha alt det her. Og selvfølgelig, dette selger best enten det ligger på nett eller i bokhandel. Her er det mest penger å tjene. Poenget, vi kan også tjene penger på nett på volumet av det her. Det kan ikke bokhandlene gjøre, for det vil ikke lønne seg å ha det her, for de selger for lite. Men dette her illustrerer poenget veldig klart. Her har vi Hollywood Box Office i 2005. Jeg tror i boken står det en nyere versjon, men det samme poenget. Her er inntektene av spillefilmer. Og vi ser at her er det 1 milliard dollar her oppe. Så det er de filmene som tjener masse, masse penger. Jeg tror det var en sånn Harry Potter-film i 2005. Og så tjener de penger her i store beløp, og så ramler det. Og hvorfor ramler det? Jo, ikke fordi filmene blir dårligere. Nå tenner filmene bedre her ute. Men filmene vises på kino, og kinoene setter bare opp de filmstrekker nok folk til at de blir lønnsomt. Og hvem er publikum? Jo, det er de som er interessert å se filmen, som bor i det området kinoen ligger. Du drar ikke til Ålesund for å se film. Som har sett at filmen går, som har tid, anledning og penger til å se den på en av de oppsatte kveldene filmen går. Så hvis du har en kinosal med plass til 200, så må du kanskje begynne med 2000 interesserte for at det skal være 200 som kommer akkurat den kveld du viser filmen. Altså er det bare de mest populære filmene som blir vist, og derfor så knekker kurven her. Så han skrevet latent demand. Jo, det er det tilbudet som, hvis du ekstrapolerer her, som ikke blir dekket på kino. Og in the old days, for 10 år siden, så var det ingen annen som kunne dekke det heller. Men i dag så dekker du det. Altså, okay, de kom da for 10-15 år siden med DVD-salg. Og det dekker jo en del av det der.
Jeg ser en del film, men aldri på kino. Etter hvert vil streaming være det som utgjør det her. Og når du streamer filmer, så koster det ingenting. Altså kan du få sett og tilby folk masse filmer. Også filmer som er kanskje falt ut, ikke økonomisk interessant. Min bestefar var med som statist i en film som heter Bergensbanen røvet i natt, basert på en bok av Nordahl Grieg. Den er fra 1925, stumfilm. Og den er tilgjengelig på nett nå, via Nasjonalbiblioteket. Så de tar sånne filmer og legger ut. Hvorfor kan Nasjonalbiblioteket gjøre det? Jo, det ene er filmen er så gammel at alle rettigheter er borte vekk. Det andre er at det koster ingenting for Nasjonalbiblioteket å tilby de filmene. Så du finner gamle norske filmer på nett. Så longtail, det er det du har herfra ut, den lange halen her. Dette er det du kunne selge før. Dette er det du kan selge nå. Så vi ser en annens kurve på DVD med streaming. Nå er vi uavhengig av geografi og tid. Selv markedsføring kan forenkles, sånn som man har gjort på Netflix. Mange modeller, du har nedlasting, streaming og så videre. Det som er viktig, hjelper kundene å finne fram til det du har. Her får vi en litt kompleks kurve igjen, men den her er forståelig når vi forklarer det. Brick and mortar, hva er det? Jo, det er fysiske butikker. Det de gjør, nå snakker vi om Dahls bokhandel, eller platekompaniet. Det er de produktene de tilbyr. Inntektene deres er stort sett fra 20% av de produktene de har. Dette er bestselgerne. Dette er Jo Nesbø på bok. Det utgjør 80% av bokhandlernes inntekter. 80% av repertoaret utgjør 20% av bokhandlernes inntekter. Og av profitten så utgir det her ingenting. Hvorfor det? De har noe inntekt herfra, men de har også utgift med å kjøpe inn og lage de bøkene, og det går opp i opp. Så inntekten er stort sett fra de 20% som selger mest. Du kan tenke deg å ha en bokhandel som ikke selger annet enn de 20%. Butikken Rema forsøkte litt på det. Sånn. Selge populær litteratur i butikken, og kanskje får du kjøpt noe nesbø på Rema. Men da oppdager de to problemer. For det første er jo selvfølgelig, det er ikke sikkert alle forlagene er interessert i å selge uten bokhandlene. Det andre er at når folk skal betale mye for en bok, så vil de helst kjøpe den i bokhandel. Det er litt rart, det kan være litt sånn konservativt. Men vi så det med turbøker, for det selger vi også i noen butikker, har vi forsøkt, og vi har forsøkt å selge i sportsbutikker. Og de selger litt, men det store volumet av salg er i bokhandel. Og det er fordi at bøker ofte kjøpes som gaver, da går du i bokhandel, får du pent pakket inn og sløyfer på, og byttemulighet, sant? Har du kjøpt Jo Nesbø på Rema, så kan ikke du bytte den, sant? Eller kanskje bytte den i en annen pocketbok, men du kan ikke bytte den i melk og brød, sannsynligvis ikke, sant? Så da får du en kompleks situasjon. Derfor kjøper folk bøker i bokhandel. Problemet er at du vet ikke hva det som er du vil selge mye på. Så du må ta inn litt av alt, så er det noe som viser seg av større bord. Så ideen er 20% av produktspekter til bokhandel utgjør 80% av inntektene og 100% av fortjenesten. Hvis vi ser på en sånn long tail butikk, altså en som streamer eller selger fra sentrale lager, de har et svært repertoar her, mye, mye større enn det de fysiske bokene hadde. Dette er de 20% her. Dette er de 20%. Men dette er det som bare du har på nett. De 20% som selger mest utgjør for de fleste av de her, altså de 20%, de er 2% her. Og de utgjør 50% av inntektene til online-butikkene. Det er igjen Jo Nesbø.
som du selger da i posten fra Mason. Så Mason tjener også mest på bestselgerne. De 80% her, det er de 80% der, og det tjener Amazon også penger på, 25% på de. Og så har Amazon et inntekt her for de 90%, det er en inntekt som bokhandlene ikke ser. Så Amazon kan ha stort varespekter og likevel tjene ha inntekter av de her. Ser vi på fortjenesten, det er interessant. Bestsellerne utgjør 33, cirka en tredjedel av fortjenesten. Det her som bokhandlene ikke tjente penger på, det utgjør en tredjedel, og de her utgjør en tredjedel. Hvordan går det an? Jo, på det første, de har ikke utgifter. De har ikke lagerutgifter som bokhandlene har. Grunnen til at de fortjenesten er mindre på de her, det er å visst nok selger de mye Jo Nesbø, men forlaget vet at Jo Nesbø er populær, så bokhandlene får de til en ganske dårlig pris. Kanskje bare til, kanskje vi taler bokhandlene 60% av prisen. Og så har de 40% fortjeneste på den. Mens de bøkene her, som forlaget er vanskelig på å puske på bokhandlene, så er bokhandlene, ok, jeg kan ta inn der boken hvis jeg får 70% rabatt. Så den kjøper de for 100 kroner, og selger for 500-600 kroner. Altså tjener de penger også på den biten der. Så det som skjer er ikke bare vareutvalget større, men inntektsfordelingen blir annerledes, og ikke minst fortjenestemulighetene. For det du har lave utgifter på den delen her, kan du også tjene penger. For det at bokene har høye utgifter også på den delen, så tjener de ingen penger på den delen. Det er det som er poenget her. Wikipedia har vi snakket om før, leksikon skrevet amatører, veldig kontroversiell tanke, ideen at alle skal få lov å skrive, for normalt skrives leksikon akademikere. De introduserte en helt ny modell basert på selvorganisering, det vil si at tull og feil vil bli luket ut over tid. Og den fungerer meget bra, tålig bare kanskje litt beskjedent. Har i dag nesten 4 millioner artikler på engelsk, mens de mer offisielle leksikonene er under 100 000. I Norge forsøker nå Store Norske, som før var det leksikonet du kjøpte i 15 skinnbind, som ikke så lenger kan selges, de la seg ut på nett, fått litt støtte fra forlagene, de har fått litt støtte fra Fritt Ord Narvesen, og nå også støtte fra staten. Det skal være et seriøst leksikon. Problemet er at de har mindre oppslagsord. Nå er norsk Wikipedia ganske begrenset. Så det er det de konkurrerer med. Men engelsk Wikipedia er veldig mye større. Jeg bruker stort sett bare engelsk Wikipedia. Kvalitet, vel i Wikipedia finner du oppslagsord med stor sannsynlighet. Det du finner kan være riktig eller galt, men det kan også være et profesjonelt leksikon. Og det er gjort tester på det her da. Ideen med Wikipedia er at oppslagene forbedres over tid. Ser du noe som er galt, kan du rette på det selv med en gang. Og det er en god modell. Og det viser seg at det går bra, utrolig nok. Man skulle jo tro at det blir mye sabotasje og tull og andre ting her, tåpelige artikler, men det viser seg at stort sett så går det veldig bra. Og det her er long tail, det er mange som skriver artikler. De testene viser at det er feil både i Wikipedia og i profesjonelle leksikon som Encyclopedia Britannica. Det er flere her enn der, men Wikipedia kan rette feil med en gang. Britannica må da vente til neste utgave. Det tror jeg også blir et nettleksikon nå. Og så spør jeg, er det så farlig at noe ikke er helt rett? For det gjør at vi også må gjøre oss opp en mening om stoffet. Men det er klart, du kan ikke basere deg av og til på Wikipedia alene. Kanskje må du drive et litt videre søk og gå med litt kildekritikk. Så Wikipedia er også hits. Det er noen oppslagsord som er mye flere treffer enn andre. Men det er mer enn 1 million oppslag på Nisjo. Høyskolemålen ligger Wikipedia, men ikke i Britannica. Så Wikipedia har blitt long tail. Han snakker om det flere forretningsmodeller. Tre steg til uendelig variasjon. Hvis vi ser igjen på den kurven, organisert etter salg. Denne her, hittene, de kan en vanlig platebutikk eller bokhandel håndtere.
De bøkene som blir omtalt på TV, de som får Nordisk råds litteraturpris, de som er skrevet av kjendisforfattere, de vil du finne i den fysiske bokhandelen. Så har vi hybridbutikker, sånn som Amazon, som ikke har fysiske butikker, men har fysisk lager. For på Amazon så kan du kjøpe fysiske bøker. Du bestiller de, du får de i posten. De kan ha mye større vareutvalg, fordi de kan ha svære lager, og de betjener hele verden fra de lagrene sine. De har lager både i USA og England og mange andre steder. Det er en kostnad for de har bøker på lager, men mye mindre kostnad enn å ha de i en butikk. Og så har vi de rene digitale, og det er, som han sier, Rhapsody her, men vi kunne bruke Spotify og Vimp som eksempler på plate. Amazon har sin Kindle og selger elektronisk nedlastbare bøker, så de kommer oss inn her. Og sannsynligvis, altså musikk er nå så å si blitt digitalt. CD-en vil forsvinne, i ferd med å forsvinne. Salget stuper år for år. Så har vi video som vil bli digitalt. Det går litt tregere med musikk. Hvorfor det? Jo, for det er litt mer, krever litt mer båndbredde. Jeg så på Netflix her, og det er jo grei nok kvalitet for en sånn serie som House of Cards, men jeg tror ikke jeg ville se en film på Netflix. Da synes jeg kvaliteten ble for dårlig. Og det de gjorde, for det er klart de slåss med et bredbånd med mange andre, det Netflix gjorde var jo i stedet for å stoppe filmen eller hakke filmen, hvilket ville vært utilgivelig, så reduserte de oppløsningen. Så filmen gikk, men dog med dårlig oppløsning. Du så at oppløsningen ble litt forverget i perioder. Men for en sånn TV-serie som House of Cards betyr lite. Det er god nok kvalitet. Men skal du se en naturfilm eller en fotballkamp eller noe annet, så kan det hende at kvaliteten blir for dårlig. Men det der er jo selvfølgelig bare spørsmålet om å få mer bredbånd og mer maskiner. Det kommer. Så på bøker er det veldig annerledes, fordi at en bok som vi har snakket mange ganger, den kommer med sin egen leser. Om du kjøpte en vinylplate i 1930, en CD-plate for 10 år siden, så må du likevel ha en spiller for å få ut musikken. Men når vi kjøper en bok, så kommer spilleren eller vieweren kommer med boka. Så derfor vil det ta mye lengre tid før bøker blir digitale. Og sånn som nå, skal du lese boken med høy kvalitet, så må du ha en sånn elektronisk blekkleser som en vanlig Kindle. Og da er det bare egentlig sort-hvitt, og det er bare rene tekstbøker som er interessante. Bøker med figurer, tabeller, kart, bilder og sånne ting fungerer egentlig ikke på elektroniske format i dag. Du kan selvfølgelig lese dem på mobilen din eller på en iPad, men det er jo også litt slitsomt for øynene i og med at det er bakgrunnsbelyste skjermer. Så ideen er, musikk er i ferd med å bli 100% digital og vil bli det i løpet av få år. Video vil komme når vi får litt bedre bredbånd, litt bedre kapasitet, men er på full fart inn. Bøker vil være litt mer diskutabelt. Da vil du sannsynligvis finne begge deler, papirbøker og nettbøker. Men om du kjøper papirbøken i bokhandel eller kjøper de fra et sentralt varelager som Amazon, det er en annen sak. Sannsynligvis vil de fleste kjøpe det fra sentrale varelager. Amazon ønsker å utvide forretningsrådet fra bøker som de først hadde. Det er vanskelig å gå oppover, sånn at du kan gå til forlagene og si, nå skal vi ut i alle deres bøker. Men forlagene er store bedrifter som vil se på sine egne fortjenestemodeller og var lite villige til Amazon kontroll over online-salget. De har sine egne nettbutikker som de selger gjennom. Det de gjorde var å utvide forretningsområdet ved å gå nedover i hall. Altså bli en salgskanal for andre og mindre produsenter, også for enkeltpersoner. Så du kan selge brukte bøker på Amazon, du kan selge brukte filmer, du kan selge film. Som enkeltperson kan du bruke Amazon.
Og hadde Amazon vært norsk, så ville vi helt sikkert turbokforlaget vurdert og så latt de ta seg av nettsalget vårt. Nå håndterer vi nettsalget selv, men det var like greit at Amazon hadde det på et sentralt lager. Men siden de ikke er norsk, men skal vi ut i en turbok på et annet språk, på engelsk, så vil de helt sikkert bruke Amazon. Så for mindre bedrifter, ikke bare bøker de går inn i andre, så er det her en mulighet til å få solgt produktene. Akkurat så eBay er en mulighet til å få solgt produktene. Fysiske produkter. Inventory on demand. Du produserer det folk etterspør. Det har vi snakket om lenge, og der går det veldig sakte. Selv om det er billig å produsere varianter, og selv om noen som bilindustrien klarer å lage individuelle produkter til nesten samme pris de ser produserte, er det langt igjen. Fortsatt god økonomi og produserte mange av en store batcher. Bøker er et godt eksempel. For mange år siden så sa folk trykk boka i bokhandel. Du går inn i bokhandel siden jeg skal ha denne siste Jo Nesbø et øyeblikk, så jeg trykker på knappen og så sier maskinen klump klump og så kommer det ut en politibok fra Jo Nesbø. Men vi har lært litt om det her. Hvis vi tar en turbok på 300 sider med fargetrykk, koster ett eksemplar 100 000 kroner fra trykkeri. Det er oppsettingskostnad. Så hvis du trenger ett eksemplar, så går du ikke til trykkeri. Men trykker vi 10 000 eksemplarer, får du resten for ca. 25 kroner stykke. Det vil si at de første koster mye, men på slutten så koster det 15 kroner eller noe sånt på å produsere en bok. Skal du trykke ett eksemplar på kopimaskinen, må du betale 300 kroner for hvert eksemplar. Med noe lavere kvalitet, vesentlig lavere kvalitet enn trykkeriet. Både på trykk og innbinding. I praksis så er sånn print on demand kun aktuelt der det taler om få eksemplarer, og der vi kan godta lavere kvalitet. Så man har teorier om hva verden blir, men ikke alltid er praksis understøtter det her. Selvfølgelig, dette er å få lage en fysisk bok. Hvis det er snakk om å lage en elektronisk bok, så trykker de copy. Man lager en kopi og sender den til deg. Det er en annen sak. Amazon har en sånn print-on-demand-løsning. De bruker for bøker som er veldig lavt opplag. Da har de lager de bare den elektroniske boken. Og hvis du vil ha en fysisk utgave, så må du betale for det. Og da har de en maskin som produserer boken på det varelageret og sender den til deg. Så på sånn paperback så er det nesten samme kvalitet. Altså du trykker boken, legger på en innbinding og så sender den til deg. Men det er dyrt. Jeg tror det koster 200-300 kroner. Og det er DVD on demand løsningen så er selvfølgelig mye teknisk mye enklere, for det er lettere å kopiere DVD enn det å kopiere en bok. Så er det fremtidsmuligheter. 3D-printere snakker mange om. Til og med Innovasjon Norge, nå kan vi produsere mye billigere. Men vi får samme problemer her. Det er ikke alt du kan produsere med sånn 3D-printer. Jo, de kan ha 3D-printer som printer i plast, de har 3D-printer som printer i metall, de har de som printer med betong. De bygger hus, altså det vil si egentlig du styrer en sånn betongpumpe via en sånn datasystem. De går ned i 25 000 kroner og enda billigere skulle det stå der. Helt ned til 5000 tror jeg de aller enkleste, men du får en sånn som det her som gjør jobben, og de bruker de forskjellige teknikker. Noen bruker sånn vannbad, noen bruker pulver, og det er laser som da brenner fast i pulver, og så bygger de det lag for lag nedenifra og opp. Vi kjørte et propellblad gjennom det her på Osøy, et nedskalert propellblad, bare for å illustrere. Jeg tror det kostet 7000 å printe det, og det ble et fint propellblad, men det var ikke nøyaktig nok. For det som skjer, du kan tenke print on demand, du skriver med en laser, så blir det 100% nøyaktig, men det blir ikke det, fordi at når denne plastmassen eller metallmassen størkner, så forskyver den seg. Det er egentlig samme problem de har i støperiet. Så vi fikk på det lille propellbladet såpass store avvik at du kunne ikke brukt det til produksjon.
Så det var ingen god løsning. Det var litt, vi trodde jo at ok, dette er en enkel måte å lage modeller på, men også en dyr måte. Men vi visste ikke at det også var en dårlig måte. Det kan hende det blir bedre, men det er et fundamentalt problem at du bruker oppvarmet materiale som du da brenner på denne her i dette badet, brenner lag for lag, og når du får oppvarming og nedkjøling, så forskyver ting seg. Så det blir ikke like nøyaktig som vi hadde trodd. Det er mange, mye hype omkring det her. Economist hadde en sånn special report, print meg en fiolin, the manufacturing technology that will change the world. Men Economist er et veldig bra blad, veldig dyktige journalister, men de er litt hypet på teknologi. De har foreslått veldig mange teknologiske ting som ligger langt frem i tid. Det kan bli lettere å lage sånne kundetilpassede produkter, men en ignorerer ofte kostnaden ved spesifikasjon og produksjon. Reservedeler til biler som er lite brukt kan være et eksempel. Det er også spørsmål om kvalitet. Den støpeteknikken som 3D-printer bruker kan gi unøyaktigheter, som vi snakker om. Så det er nok ikke så enkelt som mange tror. Det er en del produksjonstekniske utfordringer og kostnader med det her. Andre løsninger som mulig. Lego tilbyr ungene i dag å designe sitt eget sett. Lego kommer med et designprogram og kommer dermed med en eske med de brikkene som må til. Og det er fra Lego sitt standard brikkesett. Men de kan få lov å printe en fin forside på denne boksen. Du kan lage din egen Lego-boks. Så du bygger en teddybjørn og bygger ditt eget kjøkken, ditt egen sykkel og alt det der. Så de bruker disse mulighetene de har i produksjonen til å lage varianter, til å tilby disse variantene til kundene. Ok, vi begynner å se long tail effekter mange steder. I første omgang sentrert om symbolske produkter. Kan utnytte en viss grad til fysiske produkter, og det tenkte jeg å snakke om i de siste minuttene her. La oss si at vi er ansatt for markedsføring av Hurtigruten, og vi ser om long tail-ideen kan anvendes her. Vel, Hurtigruten markedsføres i dag på tradisjonell vis, brosjyrer, annonser og salg av billetter gjennom på reisebyrå, det er det vanlige. Men det er kostbart det her. Og da vil de kun markedsføre tilbudet interessant for store grupper. Sånn? Bruker du 100 000 i markedsføring, så må du ha fortjeneste på mer enn 100 000 for at dette skal være lurt. Hvis du markedsfører på web, er det langt billigere. Spesielt om du har gode sånne backoffice-system. Og det er det som er ideen her. Du lager for eksempel hurtigruter og fjellturer. Du utnytter muligheten at det går en båt hver dag, og at det er flotte fjellturer langs kysten. Mer aktiv ferien kunne være ombord. Kanskje får du nye grupper, så det er ikke bare pensjonister med rullator, men nye grupper. Så da kan du velge stoppover på flere steder. Du kan samarbeide med hotell. Så for eksempel, du tar hurtigruten fra Bergen, og så kommer du til Geiranger, så hopper du av hurtigruten, bor på Union, går noen fotturer i Geiranger, sånn. Kanskje drar du over Trollstigen og bestiger Bispen eller Kongen, hiver du på neste båt i Molde, sånn. Og så oppover langs kysten, så får du bestige fjell langs hele kysten, så det blir båt og fjelltur. Du må samarbeide med hotell, du må samarbeide med guider, eller la turisten gå på egen hånd med kart og kompass. På den måten her så kan du få to ting. Du får en tur på båten, men samtidig får du gå fjelltur, ikke bare ett sted i Norge, men mange steder i Norge. Trenger den gruppen å være veldig stor? Nei. For det du markedsfører på web koster lite. Andre ideer. Hurtigrute og fisketur. Den tror jeg ville vært lett å selge. Stopper på småsteder langs kysten, hotellovernatting eller robu, fiske fra Svarberg eller fra båt, samarbeid med båtutleie og med de som arrangerer havfisketurer. I det gikk turisten nærkontakt med kystkulturen, men ikke fiske, ikke dra til Lofoten for fiske der, men fiske langs alle fine steder langs hele kysten. Det var veldig interessant for de som driver havfiske. Det vi utnytter altså er at det går en hurtigrute hver dag, at det er mange ting du kan gjøre langs kysten, og du retter markedsføringen mot nye grupper som ønsker mer aktiv ferie, og du kan ha muligheter for personlig tilpassing. De kan velge om de vil hoppe av i Molde, eller i Ålesund, eller i Kristiansund, hvor de enn vil.
Du kan få gjøre det her, så trenger du et fleksibelt bestillingssystem, slik at passasjerene kan gå i land fra en båt og få sette på neste båt. Det trenger du. Du må ha et basissystem. Du kan koble deg opp til andre bestillingssystem, for eksempel hotell eller båtutleie. Og det kan, altså du trenger ikke nødvendigvis ha online kommunikasjon. Du kan jo forengse ved at du reserverer et antall rom, men sannsynligvis vil dette være løsningen i dag. Websystem, da du linker det videre til andre sider, hotell, båtutleie og så videre. Ideen må være at det er lett å sette opp sånne pakker. Så jeg tenker på, her kommer en sånn markedsfører på jobb klokken 8, og så før klokken 12 så har han laget en sånn ferdig pakke. Da har han satt sammen en pakke, og med fisking og stoppover og båtutleie. Så legger han den på nett, og så kommer folk og bestiller. Så om de bor på samme hurtigrute, så er det den gamle gjengen som er der for å se midnattssolen. Også den gamle gjengen som er der fordi at de slipper å bevege seg uten å måtte gå. De kan sitte der og se på utsikten. Men så har du også den fisketurgjengen, de sitter der borte. Og så har du de som er interessert i fjellturer sitter der. Og de som er interessert i museum sitter der borte. Og så fyller du opp båten. Og det fine med det her er jo det at problemet med hurtigruten er at de er helt full om sommeren og helt tom om vinteren. Nesten tom om vinteren. Så her kan du selge, sånn fisketurer vil jo være best i januar, februar, mars. Fjellturer vil være best i august, september, oktober. Og kanskje også på våren. Så du kan fylle opp båten på andre tidspunkt. Så altså det er mulig å utnytte long-tail-ideene her. Det er samme fysiske tilbud i bunn, en båt som går langs kysten, men du kan markedsføre mange tilbud. Det er hvert tilbud rettet mot små grupper. Og siden du har effektiv og billig markedsføring, så kan det her være lønnsomt. Men du må ha gode sånne back-office bestillingsstemmer i bunn. Da, er det noen spørsmål til deg? Hvor gjør du det uten solgt da? Ja, jeg så det, så jeg tenkte vi skal selge det her til den nye selskapet. Den ideen her. For det her, en måte de kan tjene penger. Det som da vil skje er at Hurtigruten blir på en måte et bindeledd for turismen langs hele kysten. Altså akkurat som du har en motorvei, og så kobler kjøpesenteret til motorveien, så har vi Hurtigruten som motorvei, og så kobler vi tilbud til Hurtigruten. Og bruker Hurtigruten sitt navn, det er også viktig, for hva er det som får han der tyske fiskeinteresserte til å gå inn? Jo, han har hørt om Hurtigruten, går inn der, så får han fisketilbudet når han er på Hurtigruten. Så Hurtigruten er den linken som linker videre.